Straks får du se lønning direkte. Irritasjon eller glede, men i hvert fall engasjement, har Lønning underholdt oss med sine fengende program. Ved dagens tid, et program er forbi, burde ikke Lønning fått sin belønning. Vel blåst, og vær så god på Ståle, siste ordet er ditt. Ja, takk for det, Bergen. Tusen takk, og hjertelig velkommen til dette, som sagt, her aller siste programmet i serien. Vi har gjort visse endringer til i kveld. Tor Erling Staff er tilbake, men ikke slå av fjernsynet av den. Ja. For debatten i kveld, det kan bli en knallhard affære. Paul Watson held fram sin hets og løgnpropaganda mot Norge og norsk hvalfangst. Og greier å innbille dumme amerikanere at han vil bli tatt livet av hvis han kommer til Norge. De fleste vil hevde at dette er rent sprøyt. Men Odd Lindberg, du er rådgiver for Paul Watson og hans organisasjon, og mener at Watsons liv er i fare hvis han kommer hit til landet. Ja, det er korrekt. Det har jeg hevdet, ja. Mm. Og jeg har hevdet det derfor at etter jeg har bodd i Sverige nå i fem år og fulgt debatten i Norge når det gjelder Paul Watson, så har jeg trekt en konklusjon at Watsons forhold i Norge, det er så alvorlig at jeg har fryktet for hans liv om han blir utlemnet, særlig til et nordnorsk fengsel. Om det finnes fengsel i Nord-Norge, det forutsetter at det gjør det. Men er det ikke akkurat Watson som har oppført seg som en pøbel i Norge og sett liv i fare, og ikke omvendt? Jo, men allikevel kan jeg vel hevde at det er fare for hans liv i Norge, uansett hva han har gjort.